Hva ønsker du deg til i kveld, Elisabeth? Og jeg har fått noe jeg ønsker meg. Mm. Det ene at Siri blir frisk. Mm. Det andre at foreldrene mine har kommet på besøk. Oh, det jeg veldig, veldig hyggelig. Mm. Ja, de bor ikke i Oslo, de. Nei, de bor i Sandnes. Akkurat. De skal være hos deg i kveld, da. De skal være hos meg i kveld. Oh. Det slik. Hva ønsker du deg, da? Jeg ønsker meg... Nei, jeg har lyst til å bare henge meg på det biskop Gunnar og Asgeir sa, jeg. Mm. Om at det må i hvert fall gå lov, bare lov til å ønske seg litt fred på jord. Okay. Ikke sant? Så vi får håpe at vi får en stille og rolig og hyggelig jul, mm. alle sammen. Det har vi fortjent. Veldig. I verden. Ja, mm. absolutt. Ja. Ja, jeg tror det kribler i veldig mange små mager, altså. Mm. Det noe når det kommer så langt ut på dagen, da har man gått og ventet hele dagen. Mm. Og da går liksom tiden så veldig, veldig sent. Ja. Mm. Vi sang jo også om at disse pakkevarer, barna venter og venter og venter, og så må man spise og spise og spise, og så endelig så kommer presangene. Mm. Det ikke lenge til. Det ikke lenge til. Nei. Nei. Men vi ønsker alle barn og alle voksne ja. En riktig god jul her fra Julemorgenstudio. Veldig god jul. Gleder vi oss til i morgen. Mm. I morgen skal vi faktisk få besøk av en liten ann. Ja, vi skal det. Så det var fint at Rune ikke skulle spise opp den Anna. Anna, ikke vet. I morgen skal vi få besøk av en ann som heter Anki. Ja. Og det kan dere bare glede dere til. Det kan dere. Mm-hmm. Og så er det, selv om Emil sa at nå det julemorgen, så må vi dessverre si at nå faktisk julemorgen snart slutt. Mm-hmm. Mm. Skal vi hele synge litt om, skal vi ikke det? Synge? Ja. Synge avslutningssangen. Ha det fint, alle. Ha det veldig bra, da. Takk for i dag. Og nå er julemorgen nesten over. Snart det plutselig slutt. En deilig julemorgen vinker farvel om bare et lite minutt. Nå kommer juledagen. Nå må alle kle seg og gjøre seg klar. Det kribler godt i magen. Nå det jul, og jul det beste vi har. Ha det bra. Ha det. God jul.